Hei, og gratulerer som ny student her ved Nord Universitet. Mitt navn Eugen, og jeg studentleder her ved universitetet. Du har masse å glede deg til. I studietiden har du mulighet til å fordype deg i det du synes interessant, og det du vil jobbe med i fremtiden. Videre gir studietiden deg muligheter til å bli en del av et godt studentmiljø, som gir deg faglig påfyll, kanskje noen utfordringer under det faglige, men også de sosiale muligheter som du kommer til å nyte godt av. Denne høsten blir så normal som den kan bli. Det blir fadderperiode, du skal møte opp på universitetet. Og heldigvis så kan du fortsatt være med andre og leve studentlivet. I mellomtiden så er det fortsatt viktig å ha god kontroll på smittevern. Du skal ha god håndhygiene, og det er viktig å holde avstand. Du kan finne ut hvilke råd og regler som gjelder ved universitetet på nord.no. Mitt råd til deg som starter nå ved Nord Universitet er bli kjent i området du skal bo i. Det vil gjøre det lettere for deg ved studiestart. Nummer to, takk ja til studieplassen din. Husk å semesterregistrere deg. Søk lån og stipend ved Lånekassen. Kjøp litteraturen tidlig og les den. Det er et veldig godt tips som jeg skulle ønske folk sa til meg med en gang. Husk å les. Og til det siste jeg vil si er en liten oppfordring. Det er å ta og engasjere deg. Ta litt ansvar for eget studie hver dag. Bli med i undergrupper. Det vil både du og dine medstudenter sette veldig pris på, og du vil få erfaring og opplevelser for livet. Og er det noe du lurer på i mellomtiden, så er vi her på å svare på spørsmål på chat ved nord.no, Facebook Messenger og Instagram. Og igjen så vil jeg ønske deg velkommen som student her ved Nord Universitet. Og da til slutt så gjenstår det å si lykke til!